Jeg opplever at flere ønsker karriere her I Arendal. Flytte hjem, bo hjemme der de hører til, og så fortsette en karrierevei. Altså, de finner den jobben her I Arendal, eller de tar den med seg. Tar den med seg hjem. Så med flere muligheter og flere bein å stå på, så blir vi jo. Forholder vi den her. Så det å få et litt større næringsliv til vår region, det hadde vært helt ypperlig. Du vil jo også tiltrekke folk som ønsker å være tilflyttere til vår region. Det jo kjempepositivt. Ikke bare de som ønsker å flytte tilbake hjem. Vi ser jo allerede I dag at det tøffere tak I for eksempel oljesektoren. Da oljeprisene svinger voldsomt. Vi kommer til å gå tom for olje om noen år lenger frem I tid. Så vi nødt til å tenke litt nytt. Og tenke et grønt skifte fremover. Det at batterifabrikken vurderer å komme til Arendal betyr at vi kan holde på våre unge talenter som vi utdanner I regionen. Det vi kan tilby batterifabrikken jo lojale medarbeidere. Folk blir ofte lenge I jobbene sine. Det kan være en bedrift man kjempestolt av, også med dette med det grønne skiftet og teknologien de står for. Ja, Agder jo allerede på ballen når det gjelder teknologi og utvikling. Det jo mange mennesker I byen her som jobber med spennende utvikling av teknologi allerede I dag. Så for et større miljø hadde det så klart vært utrolig attraktivt. Så tror jeg universitetet også har vært absolutt på ballen med å kunne tilby utdanningsvalg som kjempespennende innenfor teknologi. Det jo fornybar spesielt da, som veldig mange tar. Mange flytter til sør for å ta fornybar. Det jeg synes som positivt med å bo på et sted hvor det mindre forhold, at ting tar mindre tid. Jeg har mer tid til overs til mitt liv. Og jeg får også jobba 100%. Føler også jeg til stede for de rundt meg. Vi har tid til å bygge en fin karriere, samtidig som vi har god tid til familien som betyr mye for oss.